compliqueur. C'est pour toi les selles. Oh, mes glaideurs, utilisent de sel. Destro Hall of Fame, en helt ny dag. Kulla er over, nå det Guds behag. Det sommer, og du fri. Tid til å glede seg. Himmelen stråler av Guds kjærlighet. Kast byrden av, vær lett og fri. Om den trives i havn. Velkommen til sentrum. Håper du koser deg. Det ble jo fint vær også etter hvert, så er vi fornøyd nå. Jeg heter John Magnar. John, man kaller de meg. John Magnar Petersen. Og vi kommer fra Philadelphia, Vennesla. Det er liksom der vi har vår base. Da. Vi har noe vi kaller for åpent hus, som vi har annenhver tirsdag partallsuke.
Og så har vi en og to ganger i året, når vi er så heldige med været som i dag, så har vi altså det vi kaller for åpent hus under åpen himmel. Så jeg skal bare fortelle helt kort om hva som blir oss å skje her i dag. Nå skal vi synge en 3-4 sanger til, og så skal vi få en appell, eller Jørgen Reinåsen skal da dele noe med oss, si noe til oss. Og så skal vi synge et par sanger til. Og så blir det grillmat, gratis grillmat, pølse, hamburger, det som de har å tilby. Så jeg håper at du vil være med oss, for på slutten da, så skal vi ta en del av de sangene som vi synger veldig mye på åpent hus. Sanger som er lett å være med på også. Det går jo an å synge selv om du er ute her i Vennesla sentrum. Så kan du være med oss og synge på disse. Mange er veldig enkle, du kan lære dem med i gang. For eksempel den sangen vi skal synge nå. Jeg skal bare finne en ting og så legge på sangene mine, så ikke de tar av gårde her, skal vi se. Der løste vi den. Vi synger refrenget et par ganger, så har du lyst til å være med, så hiv deg med. Tja-la-la, halleluja, det er lov å være glad. Tja-la-la, halleluja, vær glad. Tja-la-la, halleluja, det er lov å være glad. Tja-la-la, halleluja, vær glad. Hei, gør det! Ja, tja-la-la, halleluja, det er lov å være glad. Tja-la-la, halleluja, vær glad. Ja, tja-la-la, halleluja, det er lov å være glad. Tja-la-la, halleluja, vær glad. Det er fred her på jord, hvor Guds nåde søsken bor, der hvor alle er ett i Guds ånd. Der hvor smilet kommer fram i en halleluja-sang. Det er himmel på jord, bare kom. Ja, tja-la-la, halleluja, det er lov å være glad. Tja-la-la, halleluja, vær glad. Tja-la-la, halleluja, det er lov å være glad. Tja-la-la, halleluja, vær glad. Tja-la-la-la. På jord, om bare vi tror. Det er ikke av oss selv, det er av Gud. Og la nåden strømme ned med sin fine gode fred. Og la varmen fra hjertet strømme ut. Syng med! Tja-la-la, halleluja, det er lov å være glad. Tja-la-la, halleluja, vær glad. Tja-la-la, halleluja, det er lov å være glad. Tja-la-la, halleluja, vær glad. Bare en gang til. Syng tja-la-la, halleluja, det er lov å være glad. Tja-la-la,
finnes mange religioner, en evig konflikt, fordi at ingen tolker Bibelen likt. Det er sånn det er. Ja, det er sånn det er. For de trenger Jesus. Det er bare sånn det er. Ja, vi må stå sammen, ikke vær for oss. For porten den er lukka for alle som slåss. Det er sånn det er. Ja, det er sånn det er. For de trenger Jesus. Det er bare sånn det er. Gå på institutt, høgskole med. Uten Jesus er du et utdannet fe. Det er sånn det er. Ja, det er sånn det er. For vi trenger Jesus. Det er bare sånn det er. Det finnes prester som preker og gjør det bra. Det er penger dine de egentlig vil ha. Det er sånn det er. Ja, det er sånn det er. For de trenger Jesus. Det er bare sånn det er. Det finnes prester som preker og gjør det bra. Det er penger dine de egentlig vil ha. Det er sånn det er. Ja, det er sånn det er. For de trenger Jesus. Bare sånn det er. Du leter etter Gud eller Satan selv, så kan du titte opp i himmelen eller ned i et høl. Det er sånn det er. Ja, det er sånn det er. For de trenger Jesus. Det er bare sånn det er. For vi trenger Jesus. Det er bare sånn det er. For vi trenger Jesus. Det er bare sånn det er. Vi skal synge en sang til før Jørgen kommer fram. Han er i nærheten. Og det er en sang som jeg ikke skrev for så veldig lenge siden. Den høres ut som en gammel skillingsvis, men han ble født inn i meg for ikke lang tid tilbake. Og jeg har kalt sangen for En enkel gategutt. Jeg skulle gjerne ha kalt den bare for Gategutt, men det er et par andre sanger som heter det. Så En enkel gategutt. En enkel gategutt. Noen sier livet mitt er slutt, men jeg vet på hvem jeg skal tro. Han som til himmelen bygget bro. De kalte ham for synderes venn. Han hjalp de svake til livet hen. Han sa, den som tror på meg skal se. Det gamle blir lagt bak for evighet. Han rakte ut sin hånd en gang til meg. Da jeg gikk omkring på syndens vei. Han dro meg opp av mørkets dype fall. Plasserte meg i frelsens trygge hall. Musikk.
har falt mange gang. Hjertet stadig fylt med jubelsang. Jeg kjenner jo han som troner overalt, som hjelper gutter og jenter som har falt. Ja, jeg kun en enkel gategutt. Han som til himmelen bygget på. Å ja, jeg vet på hvem jeg skal tro. Han som til himmelen bygget på. Hello! Hei, folkens! Koselig å se så mange blide mennesker i sentrum i dag. Nå er det sånn at vi tar et kvarters pause cirka i serveringen, så nå blir det ikke mer vafler og sånn før etterpå. Vi har nok av vafler, vi har nok av pølser, vi har nok av hamburgere, så ingen skal gå herfra sultne. Så bare senk skuldrene og slapp av i sentrum i dag. Helt til å begynne med, så har jeg bare lyst til å fortelle litt om hva åpent hus er for noen ting. Det er sånn at vi samles annenhver tirsdag nede i Philadelphia og Vennesla, i kaféen. Da har vi masse gladsang og musikk med John Magnar og bandet. Og så når du kommer inn der, så får du servering med vafler og kaffe og kake og sånn. Setter ned rundt et bord med levende lys, gjerne friske blomster på bordet. Vi har et fantastisk team som står med oss, og gjør en veldig god jobb også i dag. Skal vi gi din klapp forresten? Ja, de fortjener det. Og Ben Øymer får et klapp. Ja, veldig bra. Det andre var tirsdag. Først når den 20. Altså om cirka 10 dager til. Nede i Philadelphia Vennesla klokka 19, døren åpner klokka 18.30. Du får også servert et varmt måltid mat på åpent hus i løpet av kvelden. Åpent hus er ikke bare det vi driver på med. Vi har også en oppfølgingsgruppe for tidligere rusmisbrukere. Det har vi den tirsdagen hvor det ikke er åpent hus. Så annenhver tirsdag har vi også det. Da går vi ut og griller, vi går på fisketur, vi går og bowler. Så forskjellig bygger nye nettverk. Det er veldig viktig for tidligere rusmisbrukere å ha et nytt nettverk å forholde seg til. Så det gjør vi den tirsdagen. Ellers så har vi også til jul en satsing på matpakker til ekstra vanskelig stilte. Det er jo noen blant oss som ikke har så mye penger. Og da er det hyggelig også å få en matpakke med et par tre gaver til. En del har jo også problemer med familierelasjoner og sånn. Så få et par-tre gaver der til jul, det er jo veldig hyggelig for de da. Det er sånn vi jobber nå da, for å si med åpent hus. Så har jeg et budskap til deg her i dag. Det er sånn at vi som holder på med åpent hus, vi her i sentrum, vi har ikke noe baktanke om å servere gratis hamburgere og pølser og vafler til deg. Vi har bare gode hensikter. Vi ønsker det er bare et godt liv. Et godt liv!
For det som er viktigere enn god mat, det er et godt liv. Et bedre liv. Og vi på Åpent hus, vi har opplevd å få et godt liv, ikke bare et godt liv, men et nytt liv. Og det har han også for du som er her i sentrum. Et nytt liv. Det aller beste i livet, vet du, det er gratis. Og det er for et nytt liv. For snart 2000 år siden, så var det en kar som stod frem og så sa, «Jeg er». Han sa «Jeg er». Han sa ikke «Jeg var» eller «Jeg blir», men «Jeg er», sa han. «Jeg er presens». Han lever i dag. Hans navn er Jesus Kristus. Han lever i dag. «Jeg er». Hva sa han for noe mer? «Jeg er veien». «Jeg er veien». Hva er veien? Ja, det er i alle fall ikke grøfta. Er du enig i det? Håper du er enig i det? Det er jo noen som har en forestilling om det, at ja, han er blitt religiøs, og han er jo helt på jordet. Nei. Jesus er ikke på jordet, eller grøfta, han er veien. Og det er viktig at du holder til veien, vet du. Hvis du kjører den fine Mercedesen din ut i grøfta og videre på jordet, så blir han ødelagt. Pass på hva du gjør med livet. Hold det til veien. Jesus er veien. Han sa noe mer enn det. Jesus Kristus. Han sa, jeg er veien og sannheten. Hva er sannhet? Det er det motsatte av løgn. Det finnes også en kar, skjønner du, han er da djevelen, og han er kommet bare for å stjele, myrde og ødelegge. Han har bare den agendaen, han vil bare ødelegge mennesker, stjele fra mennesker, og drepe dem. Men Jesus sier, jeg er kommet for at jeg skal ha liv, og det i overflod. Det herlige med overflodsliv, skjønner du. Det er det vi har fått tag i, overflodsliv. Det herlige med Jesus. Gud, han er sannhet. Sannhet, det er Guds vesen. Derfor hater også Gud å ha samfunn med løgnere og syndere. Derfor måtte han sende sin egen sønn. Tenk det, det er kjærlighet. Sende sin egen sønn. For min og din skyld. For at vi skulle kunne bli redda og frelst. Det er kjærlighet. I 1. Timoteus 2-4-5 så står det, han som vil at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. For det er en Gud og en mellommann mellom Gud og mennesker, menneske Jesus Kristus. Det finnes ikke annen vei enn Jesus til himmelen, til evig liv. Du kan leide akkurat så lenge du vil. Du finner ingen annen vei til himmelen enn Jesus Kristus. Og da du kunne vist deg leid lenger når jeg sier til deg sannheten, ikke sant? Og du får det her i dag, får det seg verdt. Sannheten er Jesus. Du har ikke leid lenger. Det jeg har fra Bibelen i dag som jeg deler til deg litt med skriftsteder og sånn, det står i denne fantastiske boken her, Bibelen, Guds ord. Og den kan du med fordel begynne å lese bak til å begynne med. Med fordel kan du det. Du vet sånn med krimbøker, det er jo sånn at hvis du leser bak oss, så finner du tag i hvem som er morderen, ikke sant? Marve Fleksnes, er det noen som husker han? På TV. Han sier, jeg har lest Bibelen, sa han. Pilatus er morderen, sa han. Pilatus er morderen. Men vet du noe? Det er bra det, Marve Fleksnes. Men
Det er viktig å få tag i hvem som er frelseren, enn hvem som er morderen. Frelseren er Jesus Kristus. Og det var han som ble sendt ned til jorda, for min og din skyld, for å lide, for våre sykdommer, for våre plager, for vår elendighet, for at vi kunne bli fri fra det. Vi kunne bli friske. Vi kunne få et nytt liv, en ny start. Å, det er fantastisk med en ny start i livet. Det er så herlig å se når mennesker reiser seg opp og får et herlig godt nytt liv. Og det er for deg også. Det er for alle sammen. Det gjelder absolutt alle mennesker. Kunne få et ny start sammen med Jesus Kristus. Jesus sa noe mer. Han sa, jeg er veien, sannheten og livet. Hva er livet? Det er det motsatte av død. Har du tørt å stille deg selv det spørsmålet? Du lever her på jorda i 70, 80, 90 år, kanskje hvis du er heldig. He? Men hva skjer etterpå? Er det slutt? Er det død slutt da? Har du tenkt på det? Hva skjer etterpå? Vet du noe hva Bibelen sier? Det er da det virkelig begynner. Det er da livet virkelig begynner. Fra evighet til evighet skal vi være sammen med vår far i himmelen og prise og love ham. Det er sannheten. Han er livet. Jesus er livet. Og vi har et budskap til deg her i formiddag. Og det er, omvend dere og tro på evangeliet. Tro på evangeliet. Tro på han, Gud Fader, som sendte sin egen sønn for min og din skyld. For at du kunne bli frelst, du kunne bli fri, du kunne bli løst. Jesus fra Nazaret. Det var han som gjorde det. Du kan ikke legge til noe selv. Dette her er en gave som du kan få helt gratis. Fullstendig gratis. Den er veldig dyrekjøpt med hans eget blod. Men det er gratis. Du kan få det her i formiddag om du ønsker det. Her i Vennesla sentrum. Hvis du ønsker å ta imot Jesus som din personlige frelser, så kan vi gjøre det veldig enkelt nå. Kan vi alle sammen nå ta oss og bøye våre hoder? Alle sammen som er i sentrum. Bøye våre hoder. Og blunde øynene. Skal jeg bare spørre deg et spørsmål? Jeg skal ikke dra deg frem her eller noe. Men hvis du er her og du ønsker å bli kjent med Jesus Kristus som din personlige frelser, kan du få til å rekke opp en hånd. Bare be om at der bøyer hodene og blunder øynene, alle sammen. Ha respekt for det som skjer her nå. Og hvis du er her og ønsker å ta imot Jesus som din personlige frelse, så rekker du opp høye hånd. Hånda di høyt opp, så jeg får se henne. Bare vær frimodig. Jeg skjønner om det er litt tøft der i Vennesla sentrum, men hvis du ønsker, bare se hånda di. Er du her? Ikke har denne sjansen gått forbi. Gud velsigne deg. Er det flere som ønsker å ta imot Jesus her? Så vær frimodig. Bare la meg få se hånda di. Ok, men da ber vi bare en bønn med denne personen, så ber alle etter meg. Kjære Jesus! Jeg kommer til deg nå. Ber høyt sammen med meg. Kom igjen nå. Jeg kommer til deg nå. Jeg tar imot deg som min personlige frelser. Ta
Takk at jeg kan imot den gaven ifra deg. Et nytt liv. Takk, Jesus. Nå kan jeg kalles et Guds barn, for ditt ord sier det. Amen. Det finnes kanskje også mennesker her i sentrum som har forskjellige plager, sykdommer, smerter. Vet du noe? Jesus tok det også på Golgata. Og hvis du ønsker å bli bedt for det, så skal vi gjøre det straks. Jeg skal bare fortelle deg en liten historie først. Bare flytte det stativet her nå, for nå trenger jeg ikke det, vet du. For noen år siden, så var det beinet mitt, kjenner du. Det var 2,5 centimeter kortere enn det beinet. Og det var veldig tungvint å skulle gå sånn, ikke sant? Og vagge sånn som jeg gjorde da. Det ramlet sammen etter at jeg hadde brukt det 2-3 plasser da. Så jeg måtte jo ha sånn opphøyde sko og sånn. For å kunne gå normalt. Og for en 4,5 år siden, så måtte jeg ned og få nye sko og sånn. Til å kunne gå med opphøyde sko, spesialbygde sko da. 2,5 centimeter som de bygde opp. Så kommer jeg hjem til kona, så sier jeg, tenk hvis jeg blir helbredet. For et vitnesbyrd det blir. Ja, vi hører dem i Afrika og sånn, men hvis det skjer, så er det et herlig vitnesbyrd, ikke sant? Så når jeg la meg den kvelden under dyna, så legger jeg hånda på beinet, og så ber jeg om at jeg må vokse ut igjen. En enkel bønn. I Jesu navn. Og vet du noe? Det beinet vokste ut igjen. Takk og lov. Jeg vokste ut igjen. Og det har blitt bekreftet helsevesenet i etterkant. Så Gud er god. Grunnen til jeg sier det, at det er der hvor du sitter, eller står, eller hvor du er henne. Gud kan helbrede deg der hvor du er. Så hvis du bare, helt enkelt, legger hånda di der hvor du har vondt, hvis du sliter med psykiske plager, fysiske plager, eller hva det måtte være, og du kjenner at jeg vet ikke helt hvor liksom det er vondt, så legg bare hånda di på brøstet. Skal vi be en bønn sammen om at du blir frisk, helbredet her i Vennesla sentrum. Bare gjør det så enkelt som det. Skal vi gjøre det alle sammen? Skal vi bare be en bønn felles etterpå? Så bare legg hånda der som du kjenner, ja, jeg trenger en berøring av deg, Jesus. Jeg trenger å bli frisk. Jeg trenger at angsten forsvinner, depresjonen forsvinner. Jeg trenger å kjenne at smerten skal gå i kroppen min. Kan du legge hånda der? Skal vi be sammen. I Jesu navn. Takk, Jesus. Takk her at du her, Jesus, i Vennesla sentrum, for å røre med mennesker, Herre. For å hjelpe mennesker til frihet, Jesus. Takk, Herre. Takk at du er verdens lys, Herre. Og i deg finnes det ikke mørke, Herre. Jeg priser deg for deg, Jesus. Finnes ikke mørke. Takk, Jesus, at du døde for våre synder, Herre. Men også for våre sykdommer og plager, Herre. Du bar det på deg, Jesus. Og det takker jeg deg for. Halleluja. Nå ser du de menneskene her i Vennesla senter som trenger en berøring av deg. For jeg ber i ditt navn, Jesus, om at angst skal gå nå, Jesus. At depresjonen, Herre, skal bli til lys, Jesus. Jeg ber deg, Jesus, om at smerten skal forsvinne ut av kroppen. Nå, Jesus. Betennelsen skal forsvinne. Takk, Jesus. At det står i ditt ord. For du som har gjort det, Jesus. Og vi tar imot helbredelsen nå i ditt navn, Jesus. Takk, Herre. Takk for helbredelse. I ditt navn. Amen. Nå skal bandet straks begynne å spille her. Hvis dere gjør det klar. Så er det sånn at vi begynner å grille nå, holdt jeg på å si. Så der går det så kvarters tid, så er grillmannen ferdig. Ellers er det velkommen da, som jeg sa i sted, at 20. august, tirsdag, så fortsetter åpent hus
nede i Philadelphia Vennesla, som menigheten vår. Da håper jeg å se dere alle sammen der. Gud velsigne dere alle sammen. Sitte her alene, tenker på deg, hvordan du kom bort til meg, da jeg lå der på min vei. Blodig og forslått, mange gikk forbi, hadde ingen krefter til å bli fri. Flaska, den var tom. Jeg var fyllesjuk, og det var lenge siden jeg hadde ligget i en seng som var mjuk. Kroppen, den var kald, hadde vondt i armer og bein. Ja, jeg var ganske klein. Det var da du kom bort til meg og sa med din milde røst, kan jeg få lov å hjelpe, gi deg hvile og trøst. Så godt det var å kjenne, det var noen som brydde seg og var villig til å hjelpe en som meg. Den var tom. Jeg var fyllesjuk, og det var lenge siden jeg hadde ligget i en seng som var mjuk. Kroppen, den var kald, hadde vondt i armer og bein. Ja, jeg var ganske klein. Men i dag er jeg helt forvandlet. Jeg har fått et helt nytt liv. Gjeng ikke lenger på fylla. Gjeng ikke lenger med kniv. Livet har fått nytt innhold. Nå er det fred og harmoni. Og hver en dag jeg takker Jesus som satte meg fri. Ja, livet har fått nytt innhold. Nå er det fred og harmoni. Og hver en dag jeg takker Jesus som satte meg fri. Så godt det var å kjenne. Det var noen som brydde seg og var villig til å hjelpe en som er. Vi har spart de beste gladsangene til slutt, for du må ha litt mat i magen, du må ha litt energi. For du trenger ikke mye kraft for å sitte der du sitter nå, det er bare tyngdekraften. Det holder med tyngdekraften da. Men skal du være med og synge litt, så jeg håper at du vil være noen av dere. Jeg kjenner jo igjen mange ansikter fra åpent hus og fra de møtene som jeg selv har hatt. Og du kan mer enn du gir inntrykk av, men våger du å være med? Men vi skal ikke begynne med det akkurat nå. Vi skal synge en sang til mens de varme grillene. Og jeg holdt på å si, det blir en ordentlig halleluja-sang. Han går ikke så fort, men det er mye halleluja i han. En ganske nyskrevet sang. Den skal vi ta nå mens de også er klar. Halleluja. Jesus er her.
Halleluja. Gud er min far. Halleluja. Jesus er Herre. Halleluja. Gud er min far. Halleluja. Jesus er Herre. Halleluja. Hallelujah.
Jesus is Lord. Hallelujah. God is my Father. Hallelujah. Jesus is Lord. Hallelujah. God is my Father. Hallelujah. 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 Dere kjenner Egil Mydland. Jeg lurer mange ganger på, han flere av stedet på en gang, tenker jeg? For han er så mye ute og spiller og er så mye med. Og så har vi Ronald Olsen. Det er Olsen, ikke sant? Jeg er bare på fornavn med guttene. Vi har jo kjent hverandre lenge nå, da. Men Ronald Olsen, også på gitar. Egil Mydland. Jarle Fjellestad. Og så er det Svein Foss. Og så er jeg så heldig at jeg har fått låne en gammel venn av meg som heter Klas Letten. For Bernt Inge kunne ikke komme i dag, men det var kjempebra. Så det, han heter Klas. Men vi skal synge en. Vi tar sjansen på en glad sang. Og så er det sånn at på denne sangen så synger og spiller Egil og meg et vers alene. Og så kommer jeg til å synge inn i sangen. Tra-la-la-la-la-la. Og da får jeg et ekko forhåpentligvis. Jeg får i alle fall det på åpent hus. Da synger alle full hals. Når jeg synger tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, synger de. Jeg er kjempeglad, jeg er kjempeglad. Tra-la-la-la-la-la, tra. Og de begynner nesten før jeg er ferdig, vet du. For de er så ivrige. Å, halleluja, synger de jo. Så jeg skulle ønske at noen var med. Men som sagt, vi guttene her, vi er jo med. Så håper jeg at det er mer enn tyngdekraften som bor i deg, for å si det sånn. Skal vi prøve, Egil? Det er sånn Johnny Cash-gitar på den, jeg synes det er så bra. Det er Adur. Fint takk det da. Jeg ble glad da jeg møtte Jesus. Jeg tok av i den hellige ånd. Jeg ble fri, heil forvandlet. Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la. Jeg er kjempeglad. Jeg er kjempeglad. Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la. Halleluja. Ja, jeg ble glad da jeg møtte Jesus. Jeg tok av i den hellige ånd. Jeg ble fri, ja, heil forvandlet. Tra-la-la-la-la-la. Jeg er kjempeglad. Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la. Og halleluja. Om det går opp og ned, og det går hit og dit, så er det helt perfekt. Ikke noe slit. Jesus er jo med. Om det går opp og ned, og det går hit og dit, så er det helt perfekt. Ikke noe slit. Jesus er jo med. Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la. Jeg er kjempeglad. Jeg er kjempeglad. Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la. Å, halleluja. Jeg er kjempeglad. Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la. Å, halleluja. Jeg ble lett
Jesus, jeg som før var svett, jeg nå blir kjempelett. Jeg hopper høyt, ja høyt av glede. Tra-la-la-la-la-la, jeg er kjempeglad. Tra-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la, og halleluja. Tra-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la, jeg er kjempeglad. Tra-la-la-la-la-la, la-la-la-la, og halleluja. Om det går opp og ned, og det går hit og dit, så er det helt perfekt, ikke noe slit. Jesus er jo med. Om det går opp og ned, og det går hit og dit, så er det helt perfekt, ikke noe slit. Jesus er jo med. Tra-la-la-la-la-la, jeg er kjempeglad. Tra-la-la-la-la-la, halleluja. Tra-la-la-la-la-la, jeg er kjempeglad. Tra-la-la-la-la-la, halleluja. Og det går opp og ned, og det går hit og dit, så er det helt perfekt, ikke noe slitt. Jesus er jo med. Om det går opp og ned, og det går hit og dit, så er det helt perfekt, ikke noe slit. Jesus er jo med. Tra-la-la-la-la-la, jeg er kjempeglad. Tra-la-la-la-la-la, og halleluja. Tra-la-la-la-la-la, jeg er kjempeglad. Da går vi med et halleluja inn i pølsene og inn i hamburgerne. Jeg så det var to tommel opp her, så nå kan du forsyne deg. Grillene er varme. Så ha et godt måltid. Så skal vi komme igjen sterkt tilbake. Plutselig tilbake. Plutselig igjen.
Jeg var blind, kunne ikke se. Men denne dag skulle det skje. Musikerne er i nærheten, så kan de bare komme fram. Så skal vi begynne på igjen. Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am to be here with you. Det var en mann som var ødelagt, satt der i grøfta, fottrinn overalt. Mannen var blind, kunne ikke se. Men denne dag skulle det skje. Tvil om det. 12 lange år uten helbredelse. Hun strakte seg fram, rørte ved ham. Helbredet hun ble på 1, 2, 3. Har vi musikerne? Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am to be. Kvinna var syk, ingen tvil om det. 12 lange år uten helbredelse. Hun strakte seg fram, rørte ved ham. Helbredet hun ble på 1, 2, 3, 4, 5. Sing! Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am. Oh, falske menn drev omkring uten mål, de bare gikk i ring. Da fikk de se langt av sted han som kunne gi helbredels. 1, 2, 3. Sing! Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am. Be here with you. Kjenner du nå hvor lykkelig du er? Sitte her i fine klær. Inni deg har du en fred. Du er nå med i Guds familie. 1, 2, 3, 6. Kanskje tenker du, la meg begynne å gå. Vær bare fri,
sammen med dem som synger oh, how lucky I am. Ja, det er å synge hvis du kan da. Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am to be here with you. Kjenner du nå hvor lykkelig du er? Sitte der i fine klær. Inni deg har du en fred. Du er nå med i Guds familie. En, to, tre, syng! Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am to be here with you. Og snart en dag skal vi alle dra opp i luften, langt herfra. Fly av sted til det himmelske hjem. Oh, how lucky I am. Skal vi alle dra opp i luften langt herfra, fly av sted til det himmelske hjem. Oh, how lucky I am. Glad for å være sammen med deg. Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am to be here with you. En gang uten instrumentet. Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am. Oh, how lucky I am to be here with you. And you, and you, and you, and you, and you, and you, and you. En fin sang, det. Gammel sang av Lee Clayton. Nå kommer vekkelsen til bygda. Det blir skumle greier, det. Nå skal vi ta litt av her og synge glade sanger her mot slutten. Litt rolig også, men... Og vil du være med, så vær med. Og vil du ikke, så skal du slippe. Kjenner du på møte i morgen, så kan du være med da også. Kan du lære de da? Halv åtte i morgen på Philadelphia Vennesla. Det er verdt å ta turen. Jeg skal love deg det blir knallbra. For det er vi som skal ha møte, skjønner du. Så det må bli knallbra. Vi har bestemt oss for det. Livet handler om valg, vet du. Ok. Vi har vært bak, taler mye, men vi lever nå enda. Vi ser oss ikke tilbake. Det som har vært, det var da. Nå er det framtida som gjelder. Det gamle ligger bak. Nå vil vi telje og glemme i hver ei sak. For nå kommer vekkelsen til bygda. Og tenk at vi skal være med. Vi kan velge om vi vil tro eller se vekk ifra det. Himmelen er åpen.
glede seg. Guds nåde er så stor. Så jeg håper du vil tro på det. Søster og bror, det gjenger så mange der ute som lengter etter liv. Det er vel på høye tida at vi viser litt initiativ. Vi vil rope om frelse for deg som jeg fortapt. Ikke mere drøye, nei, se, det blir alt for slappt. For nå kommer vekkelsen til bygda, og tenk at vi skal være med. Vi kan velge om vi vil tro, eller se vekk ifra det. Himmelen er åpnet seg, Guds nåde er så stor. Så jeg håper du vil tro på det, søster og bror. Solo! For nå kommer vekkelsen, og vi skal være. Du kjenner det røske og rive litt i deg. For jeg tror han sier det samme til deg som han sa til meg. Om du vil legge deg ut på dypet, ståle heil på Gud, glemme alt ditt eget, våge å dumme deg ut. For nå kommer vekkelsen til bygda, og tenk at vi skal være med. Vi kan velge om vi vil tro, eller se vekk ifra det. Himmelen det åpner seg, Guds nåde er så stor. Så jeg håper om vi vil tro, eller se vekk ifra det. Himmelen er åpnet seg, Guds nåde er så stor. Så jeg håper du vil tro på det, søster og bror. For nå kommer vekkelsen til bygda, og vi skal være midt oppi det. Er det noen som har vært i Hakadalen? Jeg har ikke vært der, men jeg har vært i Hakadalen. Der hadde de noen helt utrolige møter. Noen ble skremt, men de fleste ble veldig glad. Og det jeg reagerte på når jeg var der, det var at etter hvert som de gikk fram i møtet, så tok alle solbriller på seg. Så tenkte jeg, hvorfor gjør dere det? Men etter hvert så skjønte jeg det, for det lyste så sterkt. Du skjønner at det er nesten helt sant det jeg sier nå, altså. Ikke sant? Det lyste så sterkt at de måtte ha solbriller på møte, for det var sånn et sterkt lys ifra Gud. Så tenkte jeg, om jeg ikke har fått oppmerksomhet før, så kanskje jeg får det da, tenkte jeg. Har du sett så kule briller før? De fikk jeg i Hakadalen. Så de skal ha på meg til ære for Hakadalen når jeg synger den sangen. Så kanskje det er enda flere som ser opp hit og hører.
Kanskje du har hørt refrenget før? Det er et veldig kjent refreng. Og jeg skal bare telle oss inn her, skal vi se hvordan det går. Er du med? Hallo? Hallo? Hei, hei. Der var vi. En, to, og en, to, tre, og etter en time så danser vi. To timer så hopper vi. Etter fire timer det gjør vi og be. Og da kryper vi rundt på kne. Vi var på møte i Hakkadalen. Da ble jeg så full at det, vet du hva? Er det mange som ikke har hørt den før? Vi må vente litt. Er det mange som ikke har hørt den før? Som ikke har hørt tekst da? Er det noen som ikke har hørt den før? Så jeg tror jeg må ta den litt senere. Så skjønner du ikke hva jeg synger for nå. Så vi begynner på igjen. Jeg skal finne Hakkadal tempo, skal vi se. Skjønner, i Hakkadalen, på møte der, der gikk alle sangene i samme tempo. Har du vært på sånne møter der hvor alle sangene går i samme tempo? Og det går sånn. Det er Hakkadal-tempoet. Jeg var på møte i Hakkadalen. Da ble jeg så full at jeg nesten ble galen. Jeg hoppet, danset, spratt omkring. Jeg fattet ingenting. Og møte lederen, ja han sa, er du kommet hit, så skal du bli glad. Vi tror ikke på det å preke lenge. Det blir som i dette refrenget. Etter en time så danser vi. To timer så hopper vi. Etter fire timer begynner vi å be. Og da kryper vi rundt på kne. Ja, etter en time så to timer så hopper vi. Etter fire timer begynner vi å be. Og da kryper vi rundt. Var det sangbok, trekspill på kassegitar. Og da de sa til meg, vil du bli med? Jeg sa, jeg er med. Og tempo, etter en time så danser vi. To timer så hopper vi. Etter fire timer begynner vi å be. Og da kryper vi rundt på kve. Da etter en time så danser vi. Så jeg fant en gitar, og jeg slå en C. Og etterpå det så traff jeg en G. Og siden så husker jeg ingenting, for da danset vi rundt i ring. Da etter en time så danser vi. To timer så hopper vi. Etter fire timer begynner vi å be. Og da kryper vi rundt på kne. Siste verset. Ja, vi hoppet, danset, snublet og falt. Og ropte høyt, Gud er med overalt. Ingen skulle komme her og si at vi var ikke fri. For etter en time så danser vi. To timer så hopper vi. Etter fire timer begynner vi å be. Og da kryper vi rundt på kne. Ja, etter en time så danser vi. Så hopper vi. Etter fire timer begynner vi å be. Og da kryper vi rundt på kne. Det var kanskje en eller to religiøse mennesker som tok litt anstøtt av de fine brillene mine. Pinsebrillene. Som jeg fikk i Hakkadalen. Men jeg har ikke tatt bruke de før, for det er hjemme som ikke er så glad i de, ser du. Så, men nå tok jeg et stønt her, så det går sikkert bra. Kjærligheten bærer over med alle synder og alle ting. Skal vi ta en glassang til? Det er moro å se at noen av dere er litt med å synge også.
Denne sangen, han går på Venneslask. Det er en sang av Onkel Tuka. Men jeg har lagt den om på Venneslask, da. Og han går sånn, da. Vi må se, bare for å finne rette. Jeg heter... Jeg må først høre at vi kan klappe noen av oss. Jeg heter... Henne og de klapper er i takt med. Jeg har tå føtte, danser inn i himmelen. Jeg har et hjerte som jeg fyller opp med Jesus. Jeg skal aldri tenke på trøbbel igjen. Ja, jeg har tå henne og de klapper er i takt med. Jeg har tå føtte, danser inn i himmelen. Jeg har et hjerte som jeg fyller opp med Jesus. Jeg skal aldri tenke på trøbbel igjen. Kjære moder jord, du lar meg ofte gå her ensom. Jeg har mange ganger gått med hodet bøyd i skam. Men innerst i min sjel finnes det en som aldri viker. Min frelser, det er fint å kjenne han. Ja, jeg er tom, henne og det klapp. Jeg har tå føtte, danser inn i himmelen. Jeg har hjerte som jeg fyller opp med Jesus. Jeg skal aldri tenke på trøbbel i en egen. Ja, han bor i en gyllen himmelbolig. Der er kjærligheten større. Nøkkelen er evig tro. Og varmt er lyset for hans store åpne vindu. Det lyset, det skal skinne på oss to. Og så litt rolig. Og jeg er to. Henne og de klapper er i takt med. Jeg er to. Føtte danser inn i himmelen. Jeg er hjerte som jeg fyller opp med Jesus. Jeg skal aldri tenke på trøbbel igjen. Er du med i gang til? Og jeg er tå. Henne og de klapper er i takt med. Jeg er tå. Føtte danser inn i himmelen. Jeg er hjerte som jeg fyller opp med Jesus. Jeg skal aldri tenke på trøbbel igjen. Ja, jeg er tå. Henne og de klappe er i takt med. Jeg har tå føtte, danser inn i himmelen. Jeg har hjerte som jeg fyller opp med Jesus. Jeg skal aldri tenke på trøbbel igjen. Hardt, den siste kvelden her på jorda. Da løfter seg på vingen som fly med sikkert hjem. Min kjære venn, ikke gråt når jeg er borte. For da er jeg endelig kommet hjem. Prøv jeg av det, og jeg er tå. Henne og de klapper er i takt med. Jeg er tå. Føtte danser inn i himmelen. Hjerte som jeg fyller opp med Jesus. Jeg skal aldri tenke på trøbbel igjen. Ja, jeg er tå. Henne og de klapper er i takt. Jeg er tå. Føtte danser inn i himmelen. Jeg er hjerte som jeg fyller opp med Jesus. Jeg skal aldri tenke på trøbbel igjen. Nei, jeg skal aldri tenke på trøbbel igjen. Nei, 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 nei. Jeg skal aldri tenke på trøbbel igjen. Så er du enig med deg selv om det, da er du kommet langt, altså. Du skal aldri tenke på trøbbel igjen. Nå skal vi på en måte lande litt denne dagen. Vi har enda en 2-3 sang igjen, men vi har lyst til å be i bønn sammen med deg her nå. Enkel bønn. Kjære himmelske far, takk at du er så god med oss. La sola skinne over oss, Herre, uansett hvem vi er og hva vi har gjort, hva vi ikke har gjort. Må det også skinne i vår hjerte denne dagen, denne helgen, Herre. Takk for du tenner mange lys i Vennesla. Tenner mange hjerte.
Å, Herre, ta vekk det som er vanskelig. Hjelp oss inn, Herre, og gå den veien som du har tenkt vi skal gå på, Jesus. Det ber jeg om for oss alle sammen. I Jesu navn. Amen. Denne jord er forbi, en ny himmel. Varme bølger flyter nå inn i deg, inn i meg. Varme bølger fra Gud. En varm og stille vind svever over land. Kjenne det nå, kom heng deg på. En varm og stille vind svever over landet. Kjenne det nå, kom heng deg på. Nå. Han i han, ja de kommer. Brødre og søstre, barn av den hellige ånd, kommer nå, ja vi kommer til Gud. En varm og stille vind svever over landet. Kjenne det nå, kom heng deg på. En varm og stille vind svever over landet. Kjenne det nå, kom heng deg på. Nå, nå.
det på. No, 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 no. No, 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 no. Kjenner det nå. Kom, heng det på. Tusen takk skal du ha. Tusen takk. Du vet, jeg har vært en kristen i snart 30 år, kan du si. Jeg er født i 1960, og jeg ble frelst. Jeg var ganske, på den tida så var jeg ganske ødelagt i hodet på grunn av LSD og det som jeg gikk på da. Så jeg vet ikke hvor tid jeg ble frelst egentlig, kanskje noen andre vet. Men jeg var 23 år da, når jeg tok imot Jesus. Årene har gått, og jeg har vært både i kjelleretasjen og i øvre salen. Og den sangen jeg skal synge nå, han som har skrevet den, det er ikke meg, men jeg kjenner meg så igjen i det meste av sangen. Han har også vært i kjelleretasjen, og han kom på øvre salen. Hvis du forstår det bildet mitt da, at han hadde det vondt, og han fikk det godt. Jeg vil gjerne du skal høre på denne sangen, for vi har denne, og så en sang til. Det er en spesiell sang, og det er en god sang. Og kanskje det er første og siste gang du får høre den, hva vet vi. Men du er i alle fall velkommen i morgen også. I Philadelphia, Vennesla, klokka 19.30. Og åpent hus, det er andre hver tirsdag, part halv uke. Da åpner vi dørene 6:30, og så begynner vi full fart 7. Bare kom 6:30, for det blir fullt. Men da får du som her, du får kaffe og mat, og du får drikke, du får varm mat. Og så gleder vi oss sånn som her. Og så er det også, ja, jeg liker ikke over alvor i den sammenhengen, men du skjønner at da er det seriøst også, at du får virkelig del i noe som du trenger. Og trenger vi glede? Ja, gjett om vi gjør det, altså. Jeg har reist med evangelist i nesten alle de årene. Vært borte 2-3 år, ellers har jeg reist i alle de årene. Og er det noe vi trenger rundt forbi de kristne, så er det ekte glede. Og hør, ureligiøse sanger. Ureligiøse, vi har nok religiøse sanger. Trenger ikke gå langt for å få det, ureligiøse sanger. Sånn som den sangen jeg skal synge nå, hvis du som hører da. For eksempel, jeg skal ta et eksempel på en religiøs sang og en ureligiøs sang. Han begynner første vers med: på en farlig vei har jeg kommet dit jeg er nå. Når jeg var veldig religiøs og skinnhellig og trodde jeg var en engel, så sang jeg gjerne: på en salig vei har jeg kommet. Og det er jo sant det jo. Men det er sant det også at veien er farlig. Og vi må være våkne så ikke vi går i fellene. Så kan vi miste mer enn vi aner. Og så synger vi videre med et sløret blikk og hatten min på skrå. Nå har ikke jeg hatt det, men det er jo et bilde på en måte. Og da vil vi heller kanskje ha sunget med troens blikk og Guds fulle rustning på. For det høres jo mer åndelig ut da. Men jeg elsker det som er fra levra, det som er rett fra hjertet. Så skal jeg ikke si mer om han. Ja, nå, før Jon Magnar synger, så skal vi bare opplyse at vi har et par kollektkøger her nede, så hvis du ønsker å gi en gave, så kan du bare gå bort til det teltet der. Det er noen som har veldig lyst til å betale for maten, og skal de få lov til det. Hvis du synes dette er bra, vet du, her i sentrum, så kan du vel signe arbeidet, så kanskje vi gjør det igjen, vet du. Amen? Amen. Ja. Tusen takk. Og midt inn i sangen her, så synger jeg. Sangen heter «Hvis det gir min sjel», så synger jeg: «Hvis det gir min sjel». Og fint om det var en eller to eller tre som gjentok etter meg da, for sånn er sangen nemlig. Nå er jo Svein her da, så jeg stoler mest på han, jeg stoler ikke så mye på det. Etter å ha sett deg i dag, så stoler jeg ikke så mye på det når det gjelder å synge. Men jeg ser du har det godt, jeg ser du trives, og det er vi veldig glad for.
Så du er også velkommen på det møtene videre. Men hør på denne sangen, kjære venn. På en farlig vei er jeg kommet dit jeg er nå, med et sløra blikk og hatten min på skrå. Og for en dårlig mann, den største synderen Gud har truffet. Men nå skal jeg finne Jesus. Jeg håper at han vil forstå. En kvinne hadde jeg, hun var søt og snill og var sånn. Ja, vi fikk en sønn. Han vokste opp til å bli en mann. Og ja, jeg hadde en jobb. Men så begynte jeg å drikke, og musikken som jeg lagde, den kom fra djevelen som. Og tida fløy forbi som en mektig flokk med ørn. Ja, jeg hadde en drøm, men jeg ga meg aldri hen. Jeg fikk et ensomt liv da jeg mista min familie. Men hvis jeg til Jesus, får jeg treffe dem igjen. Hvis jeg gir min sjel, vil han vaske mine filler. Hvis jeg gir min sjel, vil han gi meg nye sko. Og hvis jeg bukker dypt og ber Gud om hans tilgivelse, vil han puste nytt liv i meg og gi meg verdighet. Hvis jeg gir min sjel, vil jeg slutte med å skjelve. Hvis jeg gir min sjel, får jeg se min sønn igjen. Ja, hvis jeg gir min sjel. Og hun forstår at jeg virkelig gjør det. Hvis jeg gir min sjel til Jesus, vil jeg treffe den. Hvis jeg gir min sjel, vil han vaske mine filler. Hvis jeg gir min sjel, vil han gi meg nye sko. Og hvis jeg bukker dypt og ber Gud om hans tilgivelse, vil han puste nytt liv i meg. Og gi meg verdighet. Oh, oh. Han vil puste nytt liv i meg. Og gi meg verdighet. Oh, oh. Takk skal du ha. Tenk på det, hvis du gir din sjel, så får du alt tilbake. Siste sangen. Tusen takk for du har vært her i formiddag. Gående og gøy det har vært. Jeg er i alle fall glad. Det har du jo skjønt for lenge siden. Jeg kunne holde på til i morgen tidlig. Jeg blir ikke svett en gang lenger. Det er noen de blir svettet av en sang, vet du. Jeg kan, ja, jeg skal ikke overdrive en 3-4 timer, så begynner jeg kanskje å svette litt. Men nei da, det er godt å få lov å glede seg over det største man har fått i livet. Og jeg tror tida er kommet for at du skal få tak i det samme. Tida nå til å begynne å gå. Tida nå til å ta farvel. Det gamle ligger bak, et annet liv ligger foran deg. Tida nå, denne kveld, da du sto opp i dag, du hadde ingen tanke på hva som skulle skje denne kveld. Gi ditt liv til Gud uten å føle på.
andre måtte si nei. Du skjønte vel at det var tida nå til å begynne å gå. Tida nå til å ta farvel. Det gamle ligger bak, et annet liv ligger foran deg. Tida nå, denne kveld. Du har levd hardt, et liv uten fred. Ingen omsorg du fikk der hvor du var. Og du gråt mange gang. Det var tårer på ditt kinn. Men nå er du glad. Du slapp Jesus inn. Tida nå til å begynne å gå. Tida nå til å ta farvel. Det gamle ligger bak, et annet liv ligger foran deg. Tida nå, denne kveld. Tida nå. De vennene som du nå tenker på, de kommer de òg. Bare vent og se. Gi aldri opp om veien blir kald og rå. Inni din sjel er du varm. Tida nå til å begynne å gå. Tida nå til å ta farvel. Det gamle ligger bak, et annet liv ligger foran deg. Det er tida nå. Jeg håper vi ses allerede i morgen på Philadelphia klokka 7:30. Så vi synger noen av disse sangene, noen andre sanger som ikke du har hørt. Og så skal vi preke evangeliet. Tale evangeliet, for det er noe med det når man er i et lokale, vet du, da er alle innstilt på å lytte. Sånn er det jo ikke når vi er ute. Da må vi jo liksom være den vi er. Kan ikke tvinge folk til å lytte heller. Men i et lokale, da er det lettere å få med seg det som blir sagt. Men det har vært en veldig fin dag, og du får lov å sitte fortsatt. Vi skal ikke ta bordene med i gang, men du må få lov å sitte litt. Gud velsigne deg. Ja. Tusen takk.